Ja, i det siste eksempelet i dag, i eksempel 21, så skal vi nå lokalisere og betjene greinene, slik at nettverket her nå, det er et veinett som mester har i oppdrag å vedlikeholde og følge med på da. Og da må man opprette en del veistasjoner. Og en veistasjon, den kan ha ansvaret for veier direkte knyttet til noden. Slik at hvis det for eksempel opprettes en veistasjon i node 2, så kan den ha ansvaret for veien til node 1, til node 5 og til node 4, for eksempel. Og så er det sånn at en veistasjon ikke har ubegrenset med kapasitet. Den kan maks ha ansvaret for 3 veier. Slik at en veistasjon har ikke kapasitet til å overvåke og vedlikeholde mer enn 3 veier. Nå er det slik at disse veistasjonene her, de vil koste det samme uansett i hvilken node den opprettes. Slik at det er typisk da en sånn standard veistasjon som er lik uansett hvor den bygges hen, med samme kapasitet. Og MISTA her, de ønsker lavest mulig kostnad, slik at de ønsker selvsagt å opprette så få sånne veistasjoner som mulig. Men de må altså vedlikeholde alle veiene. Dette her er jo en forenklet problemstilling. Det kunne jo godt tenkes at veistasjonene kunne tilpasses de ulike nodene, slik at node 5 for eksempel kunne ha en veldig stor veistasjon som kunne vedlikeholde mer enn 3 veier. Og i så fall så var det ikke tilstrekkelig å minimere summen av veistasjonene, men da måtte vi se på kostnadene som ulike veistasjonene hadde, og så videre. Slik at her har vi gjort det veldig enkelt. Når det gjelder vedlikehold av veiene, alle veiene må vedlikeholdes, og hvis vi antar at det koster det samme å vedlikeholde for eksempel veien fra node 6 til 5, om den blir vedlikeholdt fra node 6, eller om den blir vedlikeholdt fra node 5, så vil jo da kostnaden her bli den samme uansett hvor veistasjonene er. For at veiene ligger jo fast, og alle veiene må vedlikeholdes, slik at det blir på en måte en fast kostnad, hvis det kostnaden er uavhengig av hvilken veistasjon som betjener en veistrekning her. Så da betyr ikke lengden på veistrekningen noe, eller sånne til forhold, for da har vi på en måte en fast kostnad ved å vedlikeholde veien. Alle veiene skal vedlikeholdes, så det koster, la oss si, 5 kroner kilometeren uansett hvor veistasjonen ligger. Og da kan vi beregne totalkostnaden ved å vedlikeholde veiene rett og slett bare å summere lengden av alle veiene og gange med 5 kroner, så har vi den totalkostnaden. Men det kan jo tenkes at en stor veistasjon kan drives billigere, slik at hvis vi bygde en stor veistasjon i node 5, så ville kostnaden ved å vedlikeholde veien til node 3 for eksempel være mindre enn om det var en liten veistasjon som skulle vedlikeholde veien fra node 3. Og da måtte vi i så fall gjøre greinene her rettet. Da måtte vi ha en grein som gikk fra node 3 til 5, som hadde én kostnad. Og så hadde vi en grein fra node 5 til 3, som hadde en annen kostnad. Da den kostnaden kunne for eksempel, selv om avstanden var den samme, så kunne kostnaden være mindre per kilometer, for eksempel. Slik at hvis dette her var basert på 1 krona kilometeren, og hvis node 5 drev veistasjonen, at det da kostet bare en halv krona kilometeren, så ble det 1,5, altså bare halvparten så stor kostnad, for eksempel. Så i sånne situasjoner så må vi da operere med rettet greiner med ulike kostnader, avhengig av hvilken retning det er i. Men i vårt tilfelle så er det altså standard veistasjoner som er av samme type, de koster de samme uansett hvor de opprettes, og vedlikehold av veistrekning er den samme uansett, selvsagt, når kostnaden er den samme, slik at vi trenger ikke å bry oss med vedlikeholdskostnadene, for de er konstant i dette tilfellet her. Og da skal vi bruke, ja, det vi skal faktisk gjøre er å hoppe på den andre formuleringen først. Vi skal ta på den formuleringen der vi bare ser på greinene.
den sendte jeg ut en ny PDF-fil på. Så det vi skal kikke på nå, det er den formuleringen som bare tar utgangspunkt i grafen vår her. Og da slipper vi altså å gjøre sånn som vi har gjort i nesten alle eksemplene så siste par gangene her, at vi har måttet operert med en komplett avstandsmatrise og alle til alle forbindelser. Nå skal vi operere med G-mengden av grener mellom noe, altså disse direkte forbindelsene. Så nå er det kun de faktiske grenene vi skal operere med. Og Q er da antall veier en veistasjon kan betjene, som da blir kapasiteten, for å si det sånn. Store Q her er kapasiteten, og det, alle veistasjonene har samme kapasitet. Så vi har ingen indeks på Q her. Altså en typisk en standard veistasjon, som er den samme uansett hvor den bygges an, og den har samme kapasitet. Og beslutningsvariablen er UI, som er altså en binær variabel som angir om det opprettes en veistasjon i node I. Det har vi hatt, den type variabler har vi hatt nå veldig lenge i alle lokaliseringsproblemene våre. Og så har vi variabelen XIJ som angir om stasjonen i node I har ansvaret for veien til node J. Da er XIJ lik 1. Da bruker jeg en binær variabel for å angi at node I har ansvaret for veien til node J, fra node I til node J. Og begge variablene er nå sånne binærvariabler. Målfunksjonen, i og med at alle veistasjonene koster det samme, så får vi selvsagt minst kostnad ved å ha færrest mulig veistasjoner. Så vi minimerer rett og slett bare antall veistasjoner som bygges. Hvis vi hadde hatt ulik kostnad på veistasjonene, så måtte vi ha multiplisert med en eller annen kostnad, og så minimert sumkostnad i stedet for. Men i vårt tilfelle så er kostnaden den samme, og da spiller det ingen rolle. Da er det bare antallet veistasjoner som betyr noe. Lavest antall veistasjoner gir lavest antall kostnad. Restriksjonene er at vi nå skal opprette, eller at hvis vi har opprettet en veistasjon i en node, så kan noden maksimalt betjene inntil Q, altså tre grener. Så dette blir da antall grener fra node I til de andre nodene her da. Antall sånne grener kan maksimalt være lik 3, i og med at Q var lik 3. Men det forutsetter at det oppretter en veistasjon i noden, altså at U I er lik 1. Hvis det ikke oppretter en veistasjon her, slik at den variabelen er 0, da vil vi jo nulle ut den kapasiteten her, og da kan følgelig ikke bli vedlikeholdt veier fra den noden. Og dette her kan vi da skrive på følgende måte. Først, ja, dette er kanskje så smått at dere knapt nok ser det. Her er det U1, U2, U3, så er det summen av sånne binærvariabler for antall veistasjoner. Så vi skal minimere den. Og den restriksjonen her sier rett og slett at antall veistasjoner fra en node, eller antall veier fra en node med veistasjon, kan maksimalt være 3. Så hvis vi ser på fra node 1, så er det veien fra node 1 til 2, fra 1 til 3 og fra 1 til 5. Så x1, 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 2, x1, 3 og x1, 5. Det blir denne her altså, fra 1 til 2, fra 1 til 3 og 1 til 5. Det må være mindre lik 3 ganger U1, så hvis U1 er lik 0, at det ikke oppretter en veistasjon i node 1, så må den summen her være mindre lik 3 ganger 0, altså mindre lik 0, så da kan det ikke noen av disse greinene her være lik 1. Da kan ikke vi betjene disse greinene fra node 1. Og tilsvarende for alle andre noder her. Node 2, alle greiner ut fra node 2, fra 2 til 1, fra 2 til 4 og 2 til 5, bare mindre lik 3 ganger U2, og så videre.
Så det tilsvarer disse restriksjonene her da. Og så må vi sørge for at alle veistikkene blir betjent. Det vil si altså at veistykket fra node I til J, eventuelt tilbake igjen I andre retninger fra J til I, minst en av disse variablene skal være lik 1 for at veistykket blitt vedlikeholdt. Så det betyr at for eksempel fra node 1 til 2, eller fra 2 til 1, minst en av disse variablene må være større enn like 1. Og det listet opp under her. Her listet opp alle 17 veistykkene. Altså alle de 17 eksisterende veistykkene listet opp. Fra 1 til 2, eller tilbake 2 til 1. En av variablene var like 1, fra 1 til 3 eller 3 til 1, fra 1 til 5 eller 5 til 1 og så videre. Så der har vi da tatt for oss alle 17 veistykkene, og enten frem eller tilbake, for å si det sånn, langs det veistykket, så må det være en vedlikehold som pågår. Og da veistykket dekt. For en veistasjon som betjener linja eller veistykke X I J fra node I til J vil selvsagt også da ha dekt veien fra J til I. For det jo samme vei. Så det modellen vår. Og det hvis vi ser på det her, så skal vi altså ha som målfunksjon minimere sum etablerte veistasjoner. Antall greiner fra en node må være mindre lik kapasiteten på 3. Og alle veistykkene, enten frem eller tilbake, for å si det sånn, må være dekt. Det restriksjonen. Og legg merke til at nå har vi en formulering som tar utgangspunkt I det eksisterende veinett, altså disse 17 direkte forbindelsene her, som da går I begge retninger, slik at det blir egentlig 34 variabler, men 17 veistykker. Vi kan lage et regneark basert på det nettverket. Og da kan vi faktisk lage regnearket basert på for eksempel eksempel 11, som var korteste vei. Som var nettopp en sånn situasjon her. Så det jeg har gjort her å kopiere eksempel 11, der vi har listet opp disse greinene våre, og listet opp nodene. Det vi må gjøre nå, det for det første å putte på binærvariabler for nodene. Så vi nå må ha en variabel her for å angi om det etableres en veistasjon. Så disse cellene her skal nå være disse u-variablene. Markere dem med blått her. Og klikke på variables og legge til dem. Så må vi huske på at dette her også binærvariabler, så vi må under constraints putte på at dette her nå binærvariabler. Så skal vi summere antall sånne noder som ble hørt. Antall veistasjoner eller noe sånt. Kaller bare antall etablert her. Da beregner summen her. Dette blir nå målfunksjonen vår. I og med at kostnaden var den samme uansett hvor en sånn veistasjon bygges, så vil dette nå være målfunksjonen. Så da går vi inn I Solver og spesifiserer at målfunksjonen den cellen her. Og pluss.
Men den skal jo ikke maksimeres, den skal minimeres, så vi må korrigere den til minimere. Vi skal altså minimere totalt antall veistasjoner, på den måten så blir kostnaden minst mulig. Nå har vi ikke noe behov i dette tilfellet her for nodene, men vi har en kapasitet, så vi kan kalle det for kapasitet i stedet for. Og kapasiteten var jo utgangspunktet 3 noder da. Så da skal jeg si at dette her er lik den kapasiteten på 3, låser den referansen, og så ganger med den binærvariabelen. Disse cellene her nå blir disse høyre siden her. Q var lik 3, og her er binærvariablene som skal stå i disse cellene der. Så disse her, cellene her nå blir lik høyre siden på disse restriksjonene. Og det som står her er jo sum noda ut, eller sum greina ut fra en node. Og det har vi jo beregnet her allerede. Det var disse ut-cellene her. Da brukte vi summer. Så vi trenger faktisk ikke den nettoen her. Den kan vi ta bort. Og så ser vi at det som er ut er restriksjonene våre. Antall greiner ut må være mindre lik kapasiteten. Så det blir restriksjonen vår. Vi tar bort den restriksjonen vi hadde. Og så putter vi på en ny restriksjon. Som sier at antall greiner ut fra node må være mindre lik kapasiteten. Så hvis det ikke er opprettet en stasjon i noden, så kan vi heller ikke ha greiner ut, eller vedlikeholde greiner ut fra den noden. Den andre beslutningsvariabelen her, mengde, er jo ikke noe mengde, men det er, hva vi skal kalle det da, vi kan... noe godt navn på den. Betjent har vi kalt den for, ja. Som da er 0 eller 1. Den er en hvis den greiene her er betjent. Så da må vi, den er jo listet opp allerede som beslutningsvariabel, men den er ikke listet opp som en binærvariabel, så vi må korrigere den og si at dette her, disse variablene, skal nå være binærvariablene. Og målfunksjonen er som sagt antall veistasjoner som skal etableres, den skal minimeres. Slik at den opprinnelige målfunksjonen her, totalavstand, den er ikke interessant lenger, den kan vi fjerne rett og slett. Og i og med at det nå koster det samme å vedlikeholde alle veiene, uansett hvor mange veistasjoner og hvordan bygges den, så det blir på en måte en fast kostnad å vedlikeholde veiene, for alle veiene må vedlikeholdes, og kostnaden er den samme uansett hvor veistasjonene bygges hen. Så derfor kan vi droppe avstandene i dette tilfellet her. Vi kan forenkle og bare ta bort den. Og vi trenger heller ikke å vite hvor mange greiner som kommer inn, så den kan vi også ta. Nå tok jeg feil, tok insert i stedet for delete her. Sånn. Så da begynner vi å nærme oss en modell her som ligner. Det vi mangler nå, det er den her, som sier det at linjestykket fra i til j, eller fra j til i, det må være betjent i minst en av retningene. Og da er vi veldig heldige her, for at i det regnearket her, så har vi først listet opp disse 17 greinene i en retning. Dette er skrevet tall som vi skrev inn. Mens siste halvdelen i den motsatte retningen, så brukte vi jo formler. Her har vi rett og slett bare snudd greina. Vi har byttet om fra og til indeksene her. Slik at dette her er da første greina i motsatt retning. Dette her blir andre greina i motsatt retning, og så videre. Så når vi nå skal beregne den summen her, x i j og x i j i, så kan vi gjøre det veldig enkelt. Vi skal ta og putte på en ny kolonne her som gjør det. Vi kaller det for begge retninger eller noe sånt, eller begge veier. Og
Da kan vi her si at dette her, xij pluss xji, er rett og slett lik den variabelen x12 her i dette tilfellet, pluss x21. Og hvis vi nå kopierer den her nedover, så får vi i neste celle x13 pluss x31, og så videre. Så her har vi da fått disse venstre siden her for alle disse 17 greinene. Og da er det restriksjonen at disse her i sum skal være større eller like inn. Så legger vi på det som en restriksjon. Constraints her skal altså være større eller like 1. Som betyr da at alle greinene her må bli betjent i minst en retning. Sånn som det der. Og da er vi faktisk praktisk talt ferdig med regnearket vårt. Da skal vi altså minimere antall etablerte veistasjoner. Her er de variablene. Så skal vi sørge for at antall greiner ut fra nodet er mindre lik kapasiteten. Her har vi jo brukt en sum-if-funksjon som vi har brukt tidligere. Vi kan nå kikke på den også. En sum-if-funksjon sjekker nå antall ganger det går en grein ut fra node nummer 1. Hver gang det står fra et ettall her nå, så blir det da summert antall greiner ut. Og tilsvarende for node 2, antall greiner ut fra node 2, og så videre. Så dette blir da antall greiner, eller antall veier betjent fra noden i dette tilfellet her da. Og hvis vi nå etablerer en veistasjon i node 1, for eksempel, at den ligger igjen, så får da den veistasjonen en kapasitet på 3. Og da kan vi maksimalt ta 3 veier ut fra node 1, for eksempel. Så det blir regnearket vårt. Og hvis vi nå trykker på, først kan vi analysere den for å sjekke at der var det et eller annet som fikk en feil. K3 til K11. Ja. Vi har listet opp KJ3 som variabler man, som i binærrestriksjonene, så det er K, så den må vi da endres, selvsagt. Det er disse som er binærvariabler. Sånn. Stemmer det da, tror jeg. Da er variablene her oppe også de cellene som det er binære restriksjoner på. Prøv en gang til med å analysere. Ja. Modellen er altså linjær. Og da kan vi løse den på vanlig måte ved for eksempel automatisk seleksjon her. Trykker vi på solve, så får vi at det må opprettes 6 veistasjoner i node 1, 4, 5, 6, 7 og 8. Det blir 6 veistasjoner, og da ser vi at alle veistykkene blir betjent. Fra node 1 til 2, til 3 og til 5, det har node 1 betjent 3 veier. Og node 4, fra 4 til 5 og 4 til 7. Og fra 4 til 2. Så node 5 betjener fra 5 til 7, fra 5 til 2 og 5 til 3. Og node 7 betjener fra 7 til 8 og 7 til 9. Mens node 6 betjener fra 6 til 5, 6 til 3. Ja, og veistasjon 6 betjener bare 2 greiner. Og 7 har vi som sagt fra 7 til 8 og 7 til 9. Og 7 til 6. Mens 8 betjener fra 8 til 9. Og 8 til 6. Og da må det være 1 til da. 8 til 5. Da har vi fått med dekket alle veiene. Og da ser vi at
antal veistykker som er dekt, eller hvert veistykke er dekt i en retning. Så da har vi løst den problemstillingen her, der vi altså skal lokalisere prøve å lokalisere så få veistasjoner som mulig, slik at alle veistykkene blir vedlikeholdt. Men det går an å formulere den her basert på en komplett avstandsmatrise. Og vi skal ta og skissere den formuleringen også. Målfunksjonen er selvsagt den samme. Vi skal minimere summantall etablerte veistasjoner. Det blir den her da. Så skal vi sørge for at antall greiner fra en node er mindre enn i kapasiteten, men nå må vi huske på at nå har vi fra alle til alle formulering, slik at vi nå må ta fra 1 til 1, fra 1 til 2 til 1 til 3, 1 til 4 og så videre, uavhengig om det er en direkte forbindelse eller ei der nå. Og det må være mindre lik 3 ganger U1. Og sånn gjør vi for alle nodene her. Så da sørger vi for at vi da ikke får mer enn 3 greiner ut fra en node som har utsalg, og hvis den, eller som har veistasjon, og hvis den ikke har veistasjon, så er det ikke, kan det ikke være noen greiner ut i hele tatt fra den noden. Og så til slutt da, at veistykkene fra en, eller at XIJ pluss XJD, altså fram eller tilbake, skal være større enn BIJ. Og der kommer BIJ, som er da en parameter som er 1, hvis veistykket BIJ eksisterer. Da vil BIJ bare være lik disse her 17 ganger 2 veistykkene her nå. Og da skal vi ta og illustrere dette her også i regnearket vårt. Her har jeg da kopiert den avstandstabellen som vi hadde i eksempel 11 for, og den situasjonen der da. Så her er det listet opp alle disse veistykkene våre. Og vi skal altså konstruere nå en sånn BIJ-parameter som er 1 hvis et veistykke eksisterer og som er 0 ellers. Så det første vi skal gjøre er rett og slett å konstruere disse her veistykkene. Og da skal jeg si som så at hvis avstanden her oppe er lik 0, da er det ikke et veistykke her nå. Da er det 0. Og ellers er den lik 1. Da får jeg en, skal være en if selvsagt, if. Så det betyr altså at jeg nå får et ettall for de veistykkene som eksisterer, og null ellers. På den måten så konstruerer jeg den parameteren B her. Da tar jeg Ctrl-C på den, og Ctrl, eller paste special og formulas. Sånn. Så da har jeg fått veistykkene. Så tar jeg Ctrl-C, og så tar jeg paste special og verdiene. Så nå limte jeg inn tallene i stedet for formlene. Og det betyr at vi nå strengt tatt ikke trenger den biten her oppe lenger. Så nå har vi listet opp disse her veistykkene våre. De trengte vi. Så skal vi ha beslutningsvariablene våre, x, i, j. Da kopierer jeg dette her. Og så skal vi ha dette her betjene eller noe sånt. Og her skal vi nå ha beslutningsvariablene våre, som er altså enten 0 eller 1. Her bare sletter vi disse verdiene der. Så putter vi på en formatering her. Så da går vi inn og sier at dette her er beslutningsvariablene. Trykker på pluss. Og som constraints at den er en binær variabel.
sånn som det er. Så må vi nå beregne skal vi altså bruke en formulering av det vi hadde fra alle til alle. Så skal vi beregne hvor mange greiner som går ut fra node, altså hvor mange greiner som blir betjent, eller som en node betjener. Og det er da lik summen her. Dette blir disse summene her, som da blir restriksjonene våre. Vi markerer med grønt. Og de må sammenlignes med kapasitetene. Vi hadde en kapasitet Q på 3. Og den er jo avhengig av om det blir etablert en veistasjon eller ei. Så i disse cellene her så skal vi nå ha disse binærvariablene for om det etableres en veistasjon eller ei. Da plusser vi, går vi inn på solver, klikker på variables og tar pluss for å angi at dette er en variabla. Og så går vi på constraints for å legge til at dette er en binærvariabel. Og da kan vi beregne kapasiteten som var lik den konstanten på 3 ganger med den binærvariabelen. Og det betyr at disse formlene som vi nå nettopp skrev, tilsvarer disse høyre siden her. Q var lik 3, og UI, her har vi U1, U2, U3 og så videre som vi ganger med. Så da kan vi i solver legge på disse restriksjonene her, om at antall greiner betjent fra en node må være mindre lik kapasiteten, og den kapasiteten er avhengig av om det er opprettet en veistasjon i noden eller ei. Så det blir da restriksjonen vår i første omgang. Men vi har også en ny restriksjon som sier at et veistykke i retning IJ, eller tilbake igjen, JI, skal være større enn lik BIJ, som er da lik 1 hvis det eksisterer et veistykke der. Så den skal altså være større enn lik 1 i disse tilfellene her, der det står et ett-tall. Og da må vi konstruere den summen der, XIJ pluss XJI. Og da skal jeg kopiere den her. Ctrl-C, altså bare lime inn, og så kaller jeg for begge veier eller noe sånt. Og da skal vi bruke et triks. Vi starter jo med å si at dette her er lik x i j, altså da har vi den i ene retninga. Og så skal vi ha den tilbake igjen. Og da skal vi si pluss indeks, og så skal vi referere til en matrise her nå. Og første argumentet i den indeksfunksjonen her er jo da row number, altså rekkenummeret. Men vi skal ha det i motsatt rekkefølge når vi skal tilbake igjen. Så i stedet for row number her nå, så skal jeg bruke kolonnenummeret. Så derfor så refererer jeg til kolonnenummeret her. Og da må jeg låse linje 13 når jeg skal kopiere den her. Der. Neste argument, det er kolonnenummeret. Men da må jeg bruke linjenummeret for å få det i motsatt retning. Så nå skal jeg referere til linja i stedet for. Og da må jeg låse kolonne M. Sånn. Så dette er et triks for å få med i begge retningene. Kopierer den her, Ctrl-C, og så limer vi inn. Paste special formulas. Og dette blir noen restriksjoner.
Hvis vi etablerer en veistasjon i node 1, så får den en kapasitet på 1. Og la oss si at den betjener da fra node 1 til 2, og fra node 1 til 3, og fra 1 til 5, for eksempel. Og nå ser jeg at jeg fikk en feil her nede, for den skulle vi ha hatt. Ja. Jeg glemte å låse den indeksreferansen her. Den cella der. Så den må vi ta Ctrl-C en gang til, og så limer vi inn formlen en gang til her. Paste special. Da ser dere at vi har fått med disse tre etterlandene her, for at vi har den første ledd i formelen vår. Den den første ledd i formelen refererer jo rett og slett bare til den cella vi viser til. Så da har vi fått til disse tre etterlandene der. Mens den indeksfunksjonen har jo snudd linja og kolonnene opp ned, slik at her har vi fått da, i stedet for fra 1 til 2, så har vi fått fra 2 til 1. I stedet for fra 1 til 3, så har vi fått fra 3 til 1. Og i stedet for fra 1 til 5, så har vi fått fra 5 til 1. Så ser vi at vi har fått med dem linjestykkene i motsatt vei også. Og da er betingelsen at disse cellene her, som er x i j pluss x i j, skal være større lik b i j. Og dem hadde vi beregnet her. Så går vi under constraints, klikker på pluss, og sier at disse cellene her skal være større eller lik disse tilsvarende cellene her borte. Da tror jeg vi begynner å bli noenlunde komplett i modellen vår. Vil si vi har ikke beregnet målfunksjonen, har vi ikke beregnet. Vi har ikke beregnet sum etablert. Så dette blir da målfunksjonen vår. Totalt antall veistasjoner etablert. Så dette blir målfunksjonen som da skal minimeres. Da går vi under objective her, trykker på pluss. Skal ikke maksimeres, men minimeres. Da må vi gå inn og korrigere den til minimize i stedet for. Kan vi trykke på analyze for å analysere den her. Den var altså tolket som linjær. LP convex står det. Så da kan vi løse den her. Trykker på solve. Og får det at totalt antall veistasjoner blir 6. Vi skal ha i node 1, 4, 5, 6, 7 og 8. Og her er da lista opp hvilke veistrekninger som skal etableres. Og igjen så er jo dette her litt vanskelig å lese nå når det er så masse nuller inne i bildet, så vi kan rett og slett velge ut alle disse her cellene her. Holde nede kontrolltasten når vi skal gjøre en ny utvalg. Så drar mus over en ny utvalg, så har vi fått valgt ut disse tre matrisene der. Så går vi under conditional formatting, og så ser vi at hvis verdien er lik, 0, så skal vi ha custom format, da skal vi ha en font som er hvit. Da slipper vi å se alle nullene. Da blir det lettere å kontrollere. Da ser vi at node 1 skal betjene veien til node 2, 3 og 5. Hvis vi sjekker det, så ser vi at da har vi dekket alle veiene fra node 1. Og node 4 skal dekke veien til node 2, 5 og 7. Node 5 skal dekke til 2, 3 og 7. 6 skal dekke fra 3 til 5, 7 skal dekke fra til 6 til 8 og til 9, og 8 skal dekke til 5, 6 og 9. Og når vi da tar med veiene i motsatt retning også, ser på den matrisen her, så ser vi at da har vi fått dekt alle de veistykkene som vi krevde her oppe. Her er en lista opp, det står her 17 veistykkene i begge retninger, så her er det totalt 34 sånne tall. Og dem har vi fått dekt her nede. Den formuleringen her bruker altså alle til alle, slik at vi har en komplett avstand. Vi tenkte ikke avstanden her, men vi brukte altså fra alle til alle, samme som vi har gjort i
det alle de andre eksemplene så langt i dag, og, eller denne uka her og forrige uke. Men vi kunne altså formulere den mye enklere ved å bare ta utgangspunkt i disse her 17 greinene og med returgreinene. Da endte vi opp med 17 ganger 2, altså 34 variabler der, pluss 9 variabler der. Slik at det blir 43 variabler egentlig bare totalt sett. Og vi har 17 restriksjoner her og 9 restriksjoner der. I den formuleringen her, så har vi ikke 17 restriksjoner for veistykkene, men vi har 9 ganger 9, altså 81 restriksjoner for veistykkene. Og vi har ikke 17 ganger 2, 34 binærvariabler her, men vi har 9 ganger 9, altså 81 binærvariabler her. Så vi har et mye, mye større problem. Slik at i dette tilfellet så er det mye mer krevende å bruke en sånn alle-til-alle-variant. Vi kan altså bruke veinettet vårt sånn som vi har det her. Men som vi så, og som vi nevnte når vi startet i dag med å gi en oversikt, størsteparten av de eksemplene vi har vært gjennom både forrige uke og denne uka her, krever faktisk at vi har en komplett avstandsmatrise å operere med fra alle til alle kombinasjoner. Så en god del sånne problemstillinger krever faktisk at vi har utarbeidet en sånn fra alle til alle matrise. Så jeg håper at dere tar dere tid til å kikke gjennom den oversikten som vi ga helt til å begynne med i dag, der vi så på prøvde å få en sånn overblikk, en sånn form for fugleperspektiv over de ulike eksemplene vi nå har vært gjennom, fra eksempel 11 til og med eksempel 21, som alle har dreid seg med det nettverket her. Og hvis dere kikker gjennom opptaket igjen etter hjertetid og ser på den oversikten og prøver å få et overblikk over eksemplene og ikke drukne i detaljene, så er det forhåpentligvis en lett måte å på en måte forstå det dere jobber med. Så av og til så lønner det seg å heve blikket og prøve å få overblikket og ikke bare detaljene. Men da er vi faktisk ferdig med det vi skulle gjøre så langt i dag. Da begynner vi på eksempel 22 og så videre neste uke.